I Stilpatruljen i Trysil Bike Arena så er vi en gjeng på 6 stykker som sørger for at arenaen skal være et sikkert sted å sykle for hele familien. Vi som jobber her, vi har bakgrunn fra litt forskjellige jobber. Det er noen av oss som er fra ambulanse, forsvar og brann, så vi er godt rustet til å takle både små og store uvær. Vi i Stipatruljen er ofte først fremme hos den tilskadekommende. Vår primæroppgave da er å bistå da gjesten med god førstehjelp, og da i samråd med AMK eller legevakta ta en vurdering om pasienten trenger ambulanse eller annen transport til legevakta. Vi driver også med vedlikehold av anlegget, og det er ganske viktig med tanke på sikkerheten, at vi minsker ulykker. Ved kjøp av TrailPass så bidrar du til blant annet rask hjelp hvis uhellet skal være ute, bedre vedlikehold og kanskje en bedre opplevelse som deg som gjest når du besøker oss i anlegget. Om du ikke har telefonnummeret til Stipatruljen, så kan du gjerne ringe 113, og da varsler de oss. Og vi er her for gjestens skyld og bidrar til en økt opplevelse for alle.